Nei, brun. Brun? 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 Halla, Forsnorvi her, og velkommen til en ny video. I dag spiller vi Block Party på The Hive. Det er en helt ny game mode som kommer til i dag, tror jeg. Jeg har ikke sett den i går i hvert fall, så ja. Den er veldig populær, så det er bare Premium som får lov til å spille det og nå, tror jeg. Men ja, det er musikk på... Når du åpner Hive... når du joiner, så står det sånn at du kan gå inn på en sånn side. Eller du går inn på Hive L. Nei, samme av det. Men ja, da starter vi. Dere får se hvordan det fungerer. Men det kommer noe musikk nå i hvert fall. Er det grå? Altså, du får en blokk i hånda, så må du løpe på den blokken. Hvit. Der, ja. Det er hvit, ikke sant? Det er hvit. Ja. Jeg synes det er så vanskelig å se hvilke farger i blokkene her. Det er liksom litt annen farge enn... Ja. Yellow. Swag. Yeah. Nå er det party! Ja. Jeg lyssnet til denne sangen i showen. Åh! Jeg ser ikke Brock nesten. Purple. Det er så skummelt, for jeg er ikke sikker på hvilken som er hvilken. Den her. Yes, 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 yes! Nei, det var den! Det var den! Nei, filleren altså, men jeg kommer tilbake. På et lite... Puff! Ok, da er vi tilbake igjen for en ny runde. Da får vi se hva vi får. Det blir yellow. Står vi oppe her. Nå håper jeg alle klarer seg. Hvis jeg har døvet nå, så hadde jeg begynt... så klarte jeg å dø på det der. Ny bass. Go! Ha! I fooled you. No, but seriously, go! That was so close. Wow. I agree. Please leave a message after the tone. Tone. Please leave a message after the tone. Tone. Yellow. Sen falt den nå. Da hadde jeg flytt. Nei. Nei, så rakk alle da. Yay! Kom igjen. Seriøst, alle klarer det, vet du. Kom igjen. Den. Den der. Det er vanskelig, altså. Jeg klarer ikke å se hvilken hele farge det er. Orange. Kom an. Yellow. Yellow! Nei! Nei, nei, nei. Det var egentlig det for denne videoen her. Det var en ganske kort video, men ja, jeg håper dere likte videoen. Gjerne legge ned en like hvis dere likte det der, og
prøvd gamemoden selv, men jeg tror dere må ha premium på The Hive, men uansett, så bare stikk over på Hive og prøv den nå. Den awesome. Men så da snakkes vi, folkens. Ja, da snakkes vi, folkens. Ha det bra. Hallo, folks, nå er vi her, og i dag skal jeg si at jeg har en giveaway på... en giveaway på en måned premium på The Hive.